Norge er under angrep. Hver dag, hele tiden, døgnet rundt. Samfunnskritiske installasjoner er et utsatt mål for hackere. Ansatte i betrodde stillinger angripes kontinuerlig av nasjonale og internasjonale aktører som forsøker å lure til seg hemmeligstemplet informasjon. Informasjon som på avveie kan bli fatal for norske interesser. Den nasjonale sikkerheten er truet av mange som gjerne vil vite det vi vet. Ansvaret for sikkerheten ligger hos virksomhetene selv. Mange av de store sikkerhetsbruddene globalt de siste tiårene skyldes utro tjenere eller uforsiktighet blant ansatte i tiltrodde stillinger. Derfor jobber vi for å øke bevisstheten i norske virksomheter. Vi jobber for at hver og en av oss får og tar ansvar. Ansvar for å sikre at digitale nettverk ikke blir infisert, at uvedkommende ikke slippes inn på interne systemer eller objekter, eller at de på andre måter får tak i hemmelig informasjon. Nasjonal sikkerhetsmyndighet legger til rette for å gi råd slik at tekniske installasjoner, nettverk og informasjon skal være best mulig sikret. Vi jobber for at gradert informasjon blir kryptert på en sikker måte. Vi varsler og håndterer alvorlige dataangrep. Vi passer på at objekter som kan være utsatt for terror og sabotasje er godt nok beskyttet. Og vi jobber for at informasjon ikke blir misbrukt eller kommer på avveie, men at den er tilgjengelig for dem som trenger den. Vi passer på at sikkerhetsarbeidet blir gjort slik det skal hos de virksomhetene som sitter på Norges viktigste hemmeligheter. Vi utfører våre oppgaver på knivseggen mellom minst mulig inngripen og størst mulig sikkerhet, og vi gjør det med teknologi og kunnskap som våre viktigste våpen. Når vi i NSM gjør jobben vår, sikrer vi samfunnsverdier. I samarbeid med nasjonale og internasjonale partnere forebygger vi på en slik måte at krisene ikke skal inntreffe, samtidig som vi er i stand til å takle dem når de skjer. Vi er her, hele tiden, døgnet rundt.